jo sagt en skrett. Nei, nå går jeg. Hva er det, Brunni? Hva hender? Hva hender? Skål, berätta. Jeg har vært låst i 901 dager. Jeg har vært 100 dager. Og musikk har vært i så mange år at nå bare er. Hva skal musikk være nå, så er det. Og folk bare... Og det er fett, men så er det... Før spilte de instrumenter. Og bare, ja, lærte seg fiolin som faen. Og spilte piano. Og trompet og gitar. Og nå bare... Og russere står i skaven til klokka 7 om morgenen. Bare, sånn har verden blitt. Og så driver vi og sparer hverandre inne. Bra, sjekk her. Vi bruker jævlig mye penger på å sette opp jævlig mye dyre kameraer. Så sperrer vi masse psykofolk inne i 100 dager, og så ser vi hva som skjer. Så putter vi dem inn i et oppdragsrom. Og så bare whoop, whoop, så får de øl en gang iblant. Og så, og så sitter folk og skruer på deg på TV-en igjen og bare... Ja, men han der liker jeg, så da ringer jeg og bruker penger på at han skal... Hva er opplegget? Ja, det er helt sinnesskrikt. Helt... Og så legger... får vi en iPad og tar bilder og bare... Instagram, likes og bare... Hva er opplegget? Hva skulle det være bra for? Ja, hva er det for... Hva er det vi bidrar til? Ingenting. Skål. Åh, jævlar, hva dumme vi er. Ja, altså, menneskelighet.